sola bare glimter mellom trærne sånn der. Jeg på vei til et sted som jeg fant litt kantarell og traktkantarell for noen uker siden. Nå har det regnet og vært fint vær litt sånn om hverandre den siste uka, så kanskje det litt mer sopp der nå. Det et område som veldig populært turområde, så det ikke sikkert det så mye sopp der. Men det å finne sopp egentlig bare en bonus, fordi det så utrolig deilig å være ute på sånne dager som det her. Det lukter skikkelig høst, og det bare masse fine høstfarger og sol, og det gjør meg bare så glad. Her jeg nå, plukket jeg ganske mange rød-gul piggsopp, tror jeg den heter. Og så lot jeg ganske mange sånne bittesmå stå igjen. Jeg håpet de skulle vokse seg litt større, men nå det ingen her. Jo, se her du. Her var det noen. Traktkantarellen jo nesten sånn at du må tråkke på før man ser den. Og se her da. Og de store. Sånn. Se på den. Så morsom. Det kan være å ta feil. Hvor forsiktig man må være når du blokkes opp. Det der traktkantarell. Og det der aner jeg ikke hva det for noe. Men jeg har lest at det finnes en sopp som giftig. Som vokser der som traktkantarellen vokser. Og de ligner ganske mye. Det hadde vært ganske lett å ta feil av de to der. Så plukk en og en sopp. Og sjekk alltid hva du plukker, fordi hvis jeg hadde plukket en av de der og puttet oppi her, så måtte jeg ha kastet alt sammen. Hvis jeg finner en sopp som jeg litt usikker på hva så tar jeg alltid og finner en pinne. Og så tar jeg og velter soppen med den pinnen. Jeg trodde kanskje at dette her var traktkantarell,
Men nå ser jeg veldig tydelig at det var det ikke. Jeg har ikke så veldig lyst til å ta på en sopp som jeg ikke vet hva eller bruke kniven min til det. Fordi da kan jeg ikke bruke hendene mine eller kniven min på spiselig sopp etterpå. Her det masse små baby-traktkantareller. Og her også. Så her kan jeg sikkert komme tilbake om en ukes tid eller to og plukke mer. Hvis ingen har tatt det før meg da. Nei, nå har jeg vært ute i 2 timer og plukket litt sopp i hvert fall. Se her. Nå får jeg gå og se om jeg finner igjen hvor jeg la sikken og jakka mi og komme hjem over. Selv. Hvorfor sitte inne når alt håpet er ute?